mange, altså mange artikler og reportasjer lenge før altså invasjonen er noe helt tilbake liksom på 2010-tallet, at det er jo åpenbart et neonazi og et ultranasjonalismeproblem i Ukraina. Så er spørsmålet som på at hvor, hva er størrelsen på det, hva er liksom hvor, hvor mye kraft har de, slagkraft har de, og så er det jo da også, det er jo veldig beleilig da også i en sånn argumentasjonsrekke fra et russisk perspektiv å si at vi skal få bukt med den voldsomme nazifiseringen som foregår i Ukraina. Ja, nei, det er noe som, og som sagt i andre verdenskriget, Sovjetunionen tappte jo 27 millioner, så dette er et veldig følsomt tema, også det er noe som sagt får skapt mye sinne, og det er mulig at det var noe som hjalp til å bryte ned dette diplomatiet, da, fordi når de diskuterte med Når jeg argumenterte, Russland har fått mye av det ønsket nå, vi snakker om paneuropeisk sikkerhet, dette var en suksess, la oss stoppe her. At da de for eksempel snakket med tyske kansleren, han Scholz, han sa jo fra Sør-Russland, vi må gjøre noe med avnafisere Ukraina, det begår folkemord i Donbass nå. Og så sa tyskerne, nei, dette er latterlig, det er ikke noe folkemord der. At dette her er noe som får... ja, kanskje noe av det rasjonelle, noe av sinnet virkelig til å gå av i mye av russiske ledelsene. Eller så tror jeg også, jeg vet ikke, nå skal vi ikke snakke stygt om Stoltenberg, men jeg tror ikke han hjalp heller, for å være ærlig, fordi han gikk ut hele tiden og sa Russland skal ikke noe, det er ikke noe å si, så det er ikke med i NATO, de skal ikke ha noe vet over oss, dette er helt uakseptabelt, men igjen, for oss, det høres jo helt fornuftig ut, hvorfor skal de ha noe å si over vår organisasjon? Men fra russerne, de har en annen verden, hvor de er jo det største landet i Europa, største befolkning, største landterritorium. Plutselig står han der og sier, vet du, NATO er eneste organisasjon for sikkerhet i Europa, dere er ikke med, dere skal ikke noe si i Europa. Dere er største land kanskje, men dere har ikke noe dere skal si i Europa. Og så ser de, hvem er du? De kaller en bankmann, så er det en norsk bankmann her, og skal fortelle oss at vi ikke har noe å gjøre i Europa. At igjen, dette... provoserer? Ja, det provoserer noe forferdelig. Jeg tror ikke man er helt klar over hva slik sånn uttalelse gjør der, og da kan man spørre seg selv om det går litt ut av rasjonaliteten, fordi jeg mener at Russland ofte, at det opptrer som en rasjonal aktør, men politikere er også mennesker, og den følelsen av ydmykelse, og dette er noe som står også ganske sentralt. Ja. Mm.